Cirka en god venn her. Hasa. Hvem lå bak, sa du? Lina lå ikke der nå, holdt. Ja, jeg så det. Det var som noen ja. Som der, ja. Jeg har den som leder, da. Ja, han har den som leder, ja. Å, ja. Oh, nei, var det Vi skal ikke sant? Nei. Sveike, altså. Du tar opp ruene hele pakka og kommer ut som et tre allikevel. Det bra. Det Lina? Nei. Her, ja. Her, ja. Det er jo ikke det.